Jeg heter Marte Valle Hansen. Jeg lege og jobber på forskningsavdelingen på Bærum sykehus. Jeg forsker på hvordan blodtrykket vårt påvirker hjernen. Høyt blodtrykk en vanlig tilstand. Mange har det uten å vite om det. Og ubehandlet over tid, så kan høyt blodtrykk føre til skade på flere deler av kroppen vår. Og hjernen ett av dem. Men hvor høyt blodtrykk for høyt? Og det sånn at det blodtrykket du har når du 18 eller 40 år, påvirker din sjanse for å få hukommelsesvansker eller hjerneslag når du blir eldre? Det spørsmål som jeg forsker på i min doktorgrad. Jeg ser på blodtrykk på ulike tidspunkter gjennom livet og sjansen for å få hjernesykdom når man blir eldre. Noen av mine deltakere får også tilbud om å ta MR-bilde av hodet. På den måten kan vi se etter små forandringer som oppstår i hjernevevet allerede før sykdom skjer. På den måten kan vi kanskje bli enda bedre på blodtrykksbehandling og sørge for at flere mennesker kan ha en god hjernehelse når de blir eldre.